La oss snakke om mensenprodukter. Visste du at kvinner menstruerer 2280 dager i løpet av sitt liv? Og vil i løpet av et liv med mensen bruke et gjennomsnitt på 11.000 til 14.000 tamponger eller bind? Det tilsvarer ca. 100 kilo, som er like mye som en babyelefant veier. 45 milliarder engangsprodukter brukes hvert år i verden. Og en stor andel, rundt 1,3 til 2 milliarder av engangsprodukten, kastes feil, som for eksempel ned i toalettet. Men hvorfor er de et problem? Nummer 1. De er vanskelig å resirkulere. Det er fordi at tamponger og bind inneholder materiale som ikke er resirkulerbart. De inneholder kjemikalier og pakkes inn i liten plast. Nummer 2. De bidrar til forsøpling. Og hvis dette ender opp i naturen, kan det skade dyrelivet. Nummer 3. De skaper problemer når de skylles ned i do. De kan tette rør og lage store problemer for renseanlegg. Men hva kan vi gjøre? Det finnes noen alternativer. La oss ta en titt. Eksempler på alternativer er for eksempel mensenkopp, mensentruse eller tøybind. Og nå skal du få en liten introduksjon til mensenkoppen. Mensenkoppen er myk og har en klokkeform. Den settes inn i vaginaen for å samle mensen. Den fjernes for å tømmes, vaskes og kan så puttes tilbake igjen. Den kokes for å rengjøres etter hver mensen. Og den kan sitte i vaginaen trygt opp til 12 timer, selv om man sover og svømmer. Positive sider ved den er at den er veldig bra for fysisk aktivitet, trenger lite vann for å vaskes, og kan vare i mange år, opp til 10 år. Og man sparer dermed miljø og penger. Negativt er at den koster mye første gang den kjøpes, den trenger kanskje litt øving ved bruk, og den kan lekke om den ikke brukes rett. Og noen må prøve flere mensenkopper for å finne den som passer best. Eksempler kan man finne på Ilfull for 89 kroner, hos Vita for 229 kroner, eller hos Lyko for 309 kroner. Og nå skal du få en liten introduksjon til mensentruse. Mensentrusen har et tynt absorberende lag sydd inn som kan ta opp mye væske. Den skylles etter bruk og vaskes for å bli ren. Den kan brukes igjen etter vask. Positive sider er den enkel å bruke, den krever ikke instrukser eller øving, den er komfortabel og kan brukes igjen og spare penger. Negativt er at den kan være dyr og man ønsker mange truser å skifte mellom. Noen synes kanskje det er litt ekkelt å skylle den for blod, og den må vaskes etter hver bruk. Eksempler på hvor man kan finne de er hos Lindex til 350 kroner, på Apotek 1 til 130 kroner, eller hos Zalando for 369 kroner. Og nå skal du få en introduksjon til tøybind. Tøybind kan vaskes og gjenbrukes. Tøybind er ofte laget av bomull eller bambus, og disse materialene er veldig absorberende. Tøybind skylles etter bruk og kan vaskes i vaskemaskinen. Positive sider kan gjenbrukes i flere år, og dermed miljøvennlig og billigere. De har en høy absorberende effekt, og de er enkle å få tak i og kan lages selv. Negativt kan være at de krever god mulighet for å kunne vaskes. Noen synes kanskje det er ekkelt å skylle tøybind for blod, og det kan være problematisk å bære rundt på brukte bind. Men her kan man kjøpe vann- og lukttette poser for å oppbevare nye og brukte bind når man er ute. Eksempler på hvor man kan finne de er jo Smarte Saker for 241 kroner, Be Organic for 139 kroner, eller hos Lev Logisk for 249 kroner. Tenk på miljøet og velg et miljøvennlig menstruasjonsprodukt neste gang du er ute og handler.